Nyeste gitarbild. Vintage Synchronized Bridge. Standard Fender Input. Charvel Stratocaster Style med 3-way toggle og volume der. X2N klone. Vivian Campbell Dio Holy Diver på 15K ohm. Ronny Letekro ser ut som han har en telepickup i neck. Jeg er ikke sikker, men i alle fall er det her det, og den har 11K ohm. Necken er Yngve Malmsteen style, bare at den er light scalloped og 22 i stedet for 21 band. Det er logo. Det er Heimer vanlige tunere. Maple hals og trekraft. 2/4 bak. Den har tuning stability, selv om det er 2/4. Action er lav. Jeg skal ta en låt av noen gamle punkere som hadde en rockelåt på 80-tallet. Det var en hit, og det var filmmusikk også. Ramones, Pet Sematary. Spill litt fritt først. Yeah.
Yes, det var en demo av gitar og litt skikkelig 80s rock med 80s metal lyd. Så det var det jeg hadde for i dag. Kos dere folkens. Hei.